Mitt navn Kjetil Norhus, daglig leder i Teater og Drift AS i Kristiansand, som er driftsselskapet i det gamle teaterbygget i byen. Jeg er ny medlem i USUS. Det er min første samling. Jeg gleder meg til å treffe mange nye spennende folk. Men jeg tror nok det jeg har fått mest ut av her på vinterkonferansen i Kvinesdal, er nok en større oversikt over alt det jeg burde gjøre før teateret skal åpnes for fullt senere i år.